Hei, hjertelig velkommen til Tromsøpodden 2017! Før vi starter, ber vi dem å sette telefonen på lydløs, og at de ikke tar bildet med blitt. Nødutgangene er bak der dere kom fra, inn og til venstre. Men nå, sett dere godt til rette, og nytt showet! Ok, da. Takk. Ja, vi har fått. Men bare en konto. Ja, vi har den her.
konfirmationsgave. Föredrag. Hä? Det står här att 15 000 har blivit fratagen från min konto. En helt grej gymsal, är det allt? Ja, du får ju stacka våran också och tvärförbindelsen. Jag ska komma med sån här kämpemor och badlanda uppe efter vart. Jag ser då Monkey Island, men där måste du vara försiktig. Där är det ganska tvilsomme dyr. Okej. Men kom en mörke äcklig platsen där borte. Det är kroken. Dit må aldrig dra. Aldrig. Aldrig. Okej, pappa, jag lovar. Moralen till denna historia går som följer. Aldrig ansätt elever på Odedagen. Thank you.
Nei, du har ringt feil. Ha det. Fair.
skjema, så pakker du inn en konflutt, så adresserer du den konflutten til babyen, og så putter du opp i teaterens kjede. Og innen 8-9 måneder kan du forventes ferdig ut i skjema med et blod på. Så vanskelig er det faktisk ikke. Du jobbet også med våning, de som ønsker en annen etnisitet du er født med. Er du en hvit norsk mann som ønsker å være afrikansk, da skal du ha lov til. Kjør på deg med meksikansk, men Siv Jensen prøvde å deportere meg, så jeg måtte skifte tilbake. Og jeg må respektere Siv Jensens ønske om å være en bitch. Ja, det vi har klart for i dag, hvis du synes nyheten mitt, finner det på edunik.no. Gøy å legge smak på i posten, så når du skal like og dele denne videoen, så abonnerer jeg til gruppen her. Monique, out. Du vet at lyd ikke funker, så du må gjøre deg synlig. Du setter i gang med det urnorske blikket. Ja, det funket tydeligvis ikke. Situasjon 2. Du prøver å trykke på stopp-knappen, men noen andre trykker før deg. Ja, ja. Du må gjøre deg enda mer synlig. Så, du tar fram atomvåpenet. Nemlig ryggsekken! Haha! Det vil da gjøre at person B flytter seg. At person B flytter seg. Det vil gjøre at person B flytter seg. Og hvis person B ikke flytter seg, så røsker dødsetet og bør stille seg i midtgangen som vi røver på. Unnskyld, det er for skikkelig kult podcast. Uansett, la meg presentere. Person C, D, A, E! Ja, nå er du kommet etter midtgangen. Men bussen er stoppfull! Hva skal du gjøre? Du må øve inn noen ord på forhånd. Unnskyld meg, jeg skal bare... Så, nå er du kommet deg fremst. Men det kommer en ny mengde mennesker på bussen. En vanlig høflighet er å la folk gå av bussen før du selv går på. Men det er dritvir her i Tromsø, så du havner bakerst igjen. Ja, ja. Men nå er du forberedt. Du bruker ordene du skal, og kommer deg fremst. Unnskyld, jeg skal bare... Sånn, nå er du fremst, og er deg klar til å gå ut. Døren åpner seg. Men så, ved siden av deg, ser du en person du kjenner bittelite grann, og føler du må slå av en prat med. Har du gått på doen? Hvor du skal? Jo, jeg skal... Og døren lukker seg! Ja, ja, sånn kan det gå. Ja, fin Instagram-bruker du har. Men den er jo lukka. Ikke for alle. Har du hacka den? Imponerende, ikke sant? Ja, døren åpner seg, og du er klar til å gå ut. Heia, heia, heia! Gratulerer! Du er kommet av bussen, og nå skal du hjem. Du skal ha utsikten 32, ikke sant? Har du e-sport? Ja, det var det vi hadde for i dag. Følg med neste uke, da skal vi se på hvordan å fjerne hackere fra Instagram. Vi ses!
slags mat som jeg nå. Kjøper du en cola, folkens, da går du sterk, får energi, og blir ikke svak som den der homien der! De har dessverre ikke tatt vekk nå, så dere får kjøpe en Fanta, dere! Pepsi Boxy og cola, vi ses i andre akt! Alexander Krag og Oda Bubba Kristensen. Og Carolina Kristin. Teknisk, Sigurd Dahl og Sindre Claudiusen. Konsept, Johanne Vekve Nymo og Victoria Goivalainen. Hosebamser, Petter og Andor. Årets alt mulig mann, legenden Kayo Martens! Årets kapellmester, Kevin Dahlberg! Og nå skal jeg presentere årets band!
dere kan få alle ungdomsklubbene i byen. Sweet! Hvor er målet? Thank you.
I sånn hele Tromsø, ja. Seriøst, du er dritkjedelig ut. Klarer dere ikke å si KJ-lyder? Hæ? Kjøtt, kjøleskap, kjempe. Ikke kjøtt, kjøleskap, kjempe. Wow, så nazist du skulle være i dag. Ja, sånn der fette grammar-nazist. Du vet, det er innsida på ordene som teller. Ikke hvordan de staves. Vent hæ? Words. Uansett, når jeg kom hjem, var mamma bare sånn fette sint. Jeg bare, what the fuck? Are she being mad? Is she being mad? Ok, Einstein, is she serious? Det heter faktisk Frankenstein. Jeg leste om det i samfunnsfaget. Jeg spør om mamma hvorfor hun var så sint. Så svarer hun bare ikke. Så jeg gått på rommet og skrevet en kjempesint melding. I det minste, i forhold til denne turen som jeg gått. Det flyttet faktisk en helikopter kjempelatt over meg. Og jeg ble super i puls, liksom. Åh, så skummelt! Ja, så jeg ringer og Ina og bare, Ina, jeg gråter. Og hun bare, jeg gråter også. Snær fette det, sa hun liksom. Ja, så sykt. Ja, men nå er jeg gått helt på ugler i mosen her. Poenget var, jeg hadde glemt å knytte skoen. My god, jeg gråter. Åh, jeg gidder ikke mer. Snakk noe Norge. Thank you.
i det virkelig jævlig til greiene dine. Rett på seg! Åh, du så fett i Queen! Now entering virtual reality. Please choose your reality. Rovnerparken. Voice not recognized. Please try again. Rovnerparken. Now entering Jurassic Park. Huh? Hur fett att det där var! Åh, där vi får en slags med service! Vi ska fan med dig på den! You died. Game over. Would you like to choose another reality? Yes. I want to be a rock star. Now entering Royal Albert Hall. Huh? Oh. Yeah! Love you, Cleveland! Game over. You managed to live 27 years. You were young and promising. Would you like to choose another reality? No, thank you. Turn off! Sorry. Turning you on. Huh? No, good boy. Oh, stop! Stop! Would you like to choose another reality? I'll bet you one. Entering a better reality. Pappa, du ikke så fett i Cringe. Det at du stempler papir hele dagen er faktisk det mest interessante jeg vet om. Pappa, når jeg blir voksen ut, så vil jeg også være en papirstempler. Sønn, jeg er så glad i deg også. Du er min beste venn. Nei, du er min eneste venn. Kom hit! Jeg er din eneste venn! Hæ? Ser du på pol?